Hei dere, og velkommen til en helt ny video her på min kanal. I dag så er jeg ute, eller jeg skal opp til venninna mi, fordi vi skal gjøre en challenge på Gullskogen. Eller, og der skal vi, der skal vi gjøre sånn at hvis bestevenninna mi greier å gjette gjette prisen på den tingen hun vil ha, så får jeg den. Jeg får den! Så får hun den, så da skal vi på Gullskogen. Så ja, da ses vi bare der. I'm excited. Are you excited? Yeah. Ok, Emma, hvor vil du først? Kanskje til søsteren i Grene. Da må vi opp. Jeg har vært på søsteren i Grene såpass mange ganger, så jeg vet en ting som jeg vil ha da. Den er ikke dyr. Den er sånn, den er under 5 kroner liksom. Ok. Som jeg har lyst på. McDonald's. I want you. Ok, så nå har vi tatt en regel. Emma får ikke lov til å gå innom Apple. Sant? Ja, men det er sikkert ingen som vet noe. Nei. Sikkert bare det, så det har jeg selv. Ja, så nå er vi her. Hva er det du ville ha? Jeg vil ha en kjærlighet. Åja, ok. Ok, Emma, hvilken smak vil du ha på kjærligheten? Karamell. Karamell? Hva, da blir du der? Ja. Så går jeg bort og ser. Emma vil ha... Her. Jeg må bare spørre en dame som jobber her. Ja? Hvor mye koster den her? 2 kroner. 3 kroner. Ok, ja. Hvor mye tror du den koster, forresten? Jeg glemte å spørre. Den der kjærligheten? Ja. 2 kroner. Du greide det. Sånn, er du fornøyd? Nå? Ja. Kosmos. Ok, Emma, hva vil du ha? Dimple. Ok, hvor mye tror du den koster? 200 kroner. Ok. I'm waiting. Ok, vi får se hvor mye det koster. Her borte. Dimple. Dimple? Hoppit. Oi. Emma, du greide det ikke. Det kostet 99 kroner. 99? Ja. 99 kroner for en dimple? Ja. Sasse, du får et forsøk til da, men du får ikke på samme liksom, ting. Ok, da vil jeg ha en... Ok, Men nå må du si noe. Jeg vil ha en sånn der, hva heter det? Sånn der, Mini-poppet? Mhm. Ok. Får jeg se om jeg finner den da. Det er sikkert de ikke har det. Jo, her er det. Jeg vet ikke hvem jeg vil ha, så jeg bare tar med en minipop. Emma, hvor mye tror du den koster?
rundt sånn 70 eller rundt 100 kroner, eller 70 kroner eller 50. 50? Eller 70? 60. 60? Rundt 60. Ok. Nei. Det kostet 80. 80? Ja, 80 for en lille. Eller 79 da, men... Ja. Next. Ok, Emma, hvilken butikk vil du på nå? Wow. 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 Nemlig da. Wow. Wow. Right here. Emma, hva vil du ha? Eller du kan jo være med egentlig inn og se da. Så... Jeg ser jo ikke prisen. Nei. Det er noe som... Jeg må bare se på tingen. Jeg vil ha... Og hvis prisen står over, så... Den her. Den er. Den her. Nemlig da en sånn her. Ok, Emma, hvor mye tror du den koster? Jeg tror den koster 199. Ja. Hvor mye koster den? 199. Yes! Ok, dere. Så, som dere så, var at denne genseren stod at den kostet 199. Ja, men damen sa den kostet 51 eller 50. Ja, så får jeg den ikke. Det, fordi det sto 199, men så sto det 49 over. Men det er bare sånn der at den var på salg for 49. Men henne sa 51, så jeg vet ikke om du får den eller ikke. Får jeg den ikke? Jeg vet ikke. Nei, det er jo 199, og så tog jo 199 på lappen. Ja, men også kunne jeg ikke bare si, nei, vi vil ikke kjøpe lenger. Fordi det hadde vært bare helt sykt. Men så jeg vet ikke om Emma får den eller ikke. Please, altså, vi så jo ikke på størrelsen heller. Ja, men jeg vet at den passer til meg. Jeg har sett den før, jeg har prøvd den før. Så jeg må tenke litt om jeg får den eller ikke. Ja. Så ja, men hvilken butikk vil du komme? Har ikke vi inn på dyrebutikken? Ja, kanskje du kommer inn med fisk. Nei, jeg vil på dyna, trikot. Okay. Men Emma, hvis det står som 199, og så er det egentlig 51, så får du den ikke. Denne gangen? Ja. Okay. Så nå er jeg snill som lar deg faktisk få den. Får jeg den her? Ja. Takk, Sofie. Vær så god. Men det var bra for meg da, at den ikke kostet 199, fordi Elise kunne så mistet jeg mitt litt. Fordi jeg tenkte sånn, 51, Emma. Og sånn, 51, og da tenkte jeg sånn. Okay. Men hva vil du? Det er oversize. Vil du ha den oversize'en her? Du, jeg tar den der, jeg. Ja. Så den her, hva tror du den her koster? 3 for 2. Ja, ja. Det står ikke noe pris på den i hvert fall. Jeg tror den koster 200 kroner. 200? Ok, da går jeg og spør henne her, damen. Ok, så da får den ikke, fordi den kostet 129. Nei. Så da må du legge den. Ja, en ting til. Da, det var søt. Jeg vet ikke den jeg vil ha. Er det for den, eller er det bare? Fy for! Men vil du ha den her? Mye tror den koster. Ikke kom bak her. Jeg tror ikke jeg vil ha den. Hæ? Jeg vil ikke ha den. Jeg så den. Hva da? Emma. Ja, ok, du la den her. Men jeg vil bare se hvordan den ser ut. Hæ? Jeg ser ikke på lakken, jeg ser veldig. Hva har den ser ut? Ja, det er så bra. Jeg ser ikke på lakken. Jeg går. Det er 140. 340? Mm.
Koster 129, da. Oi, shit. Se meg, nå får du ikke mer info her. Det er bare å la den ligge der. Ja, ja, ma. XXL. Hva skal du der? Jeg vet ikke. Jeg har fotball. Ja. Så Emma er inne på XXL nå, og jeg da. Men henne vil ha en fotball, tydeligvis. Ja. Altså, det jeg vet er at noen fotball kaster fysisk mye. Vi kan bare se hva som skjer. Se om det er noen fotball her inne da. Den vil jeg ha. Ok, Emma, så du vil ha den her? Ja. Fotballen, hvor mye tror du den koster? Det er snitt opp her. Det er 50 kroner. 50? Da går vi og spør igjen. Ok, så den her koster 29, Emma. Da får vi... Hvorfor er ting så billig? Don't ask me. Men du kan legge på en ting til her inne. Don't leave me, don't leave me! Emma sa nettopp at hun ville ha en sjekk. Jeg vil ha en sjekk. Ja, nå så jeg prisen da. Lol. Jeg sjekker det her da. Ok, så Emma har lyst på den Adidas. Den her. Ok, hvor mye tror du den koster? Oi, ja. 550. Eller 500. 500 og 500. 500 og 500, Emma, så da får du den ikke. Det var høy pris da, men. Høy pris, men ikke noe å kjøpe. Nå får du ikke mer her inne, Emma. Nei. Jeg har jo fått to ting, da. Det er så mangt. Det er så varmt. Varmt, ja. Emma, kan du holde kamera? Den filmer du. Emma, hva vil du ha nå? Jeg. Vet du hva jeg vil på norske? Nei. Vet du hva jeg vil? Nei. Prøv å gjette. Ikke? Jeg vil nemlig på KM. Ja, ja, ja. Ok, så nå vil Emma først inn på glitter, og så tar vi på en etter glitter. Ja. Så jeg, Emma, ser på prisen. Yes. Hvor er den? Her. Ok, hva tror du mye den her koster? Hvor mye tror du den koster? Hvor mye tror den koster? 60 kr. 60? Ok, så den koster 99. Nei! Så da får du ikke den. Du kan hette en ting til den for. Jeg får ikke veksle av den. Den. Ok, hvor tror du den her koster? Kanskje 99 den nå. 79. Nei. Ok, da skal vi på HM. Ja, vi har vært på skattejakt. Men vi fikk en gratis is på McDonald's. Nei, vi vant ikke noen pris. Nei, så vi vil ned. Nei. Vent da. Ok, vi slipper litt med å finne hvor H&M er. Nei, nei, nei. Vi mener det. Ikke en plate. Men vi bare går ned. H&M. Yay, boy. Se ut som jeg vil på H&M. Ok, så Emma så på en sånn her. Hva er båten egentlig? Vent, jeg må bare ta litt prisen. Yeah! Ok.
tror den koster 99 kroner. 99? Mhm. Er det 100 kroner? Hva vil du? Hvilken pris? Nei, for å tisse hva? Jeg tipper 100. Den koster 199 koster. Ah. Så du får ikke den. Jeg har fått et kjell koster. Ja. Oh my god. That was cute. Ja. Du want it? Ja. Actually. Ok, så ble den her. Hvor mye tror du den her koster? Jeg bare går bak her, sånn at jeg kan vise det. Hvem vil du? Ja, men det er jo helt samme da, så 109. Ja, du fikk den ikke. Den koster 179. Ja, da må vi ut her. Ja, nå må vi på kubus. Å, vent, vent, vent. Ja, ok. Ja, her. What do you want here? Ok, Emma vil ha den her. Den her. Kingdus is matching. Ok, hvor mye tror du den koster? Koster mye? Jeg kan ikke si det. 199. Hvor mye koster den? 59. 59 kroner, det var ikke... Ja, det var på salg. Wow, wow, det er jo salg! Det er sånn sånn. Ok, jeg må da ett plagg til, bare sånn. Ett plagg til. Det var mye. I want this one. Ok. I want this one, dude. Det koster ikke mye, fordi den er så, på en måte, slutt. Så da koster de litt mer. Ok. Kan du gi meg bare et hint? Et sånn kjempe hint. Jeg kan ikke gi deg et hint, Emma. Jeg må vise dere prisen først. Ok, hva tror du? 200? 299, altså 300 kroner. Oi! Og den her var ikke på salg. Nei, det skjønte jeg også. Så da må vi ut av kubus. Emma kan gå inn og falles da, fordi broren min er der sikkert. Ja. Kanskje du finner det der? Nei. Det er manneklær, eller mann og manneklær. Jeg tror ikke jeg skal ha den. Det er det, ja, nei. Ok. Hvor vil den ha? Veromoda. Ok, så Emma vil gjette prisen på den hvite her. Hvor mye tror den koster? Jeg må bare si det nå, sånn at du har litt. Ok, hvor mye tror du? 200? 299. Den koster 230. Jeg har en ting til. Jeg har en ting til. Oh my god, nå får jeg ikke den. Ja, jeg får ikke den her opp, så jeg må bare henge der. Men prisen står der. Hæ? Prisen står der oppe. Vil du ikke ha noe her? Jo! That's the cutest thing I've ever seen. For jeg tenker det er litt kutest fint. Ja, og så kan du ikke det, fordi... Åja, nei. Prisen står der. Prisen står der. Da...
Geir sa Emma ville ikke ha noe mer her. Nei. Men gjettet ikke sånn på. Jeg vil på ark. Ark, ja. Der er det mye fine ting, tror jeg. Jeg må bare se hvordan det ser ut. Se for å se det. Oh my god! Åh, se på den! Den her er så søtt. Oi. Jeg vet, jeg får se på. Her. Ok, vil du ha den her? Ja. Åh, nettopp. Vi tror at den koster en mat. Så mye koster den. For det her pennalet her. 100 og... Det lukter sånn litt sånn godterig på en måte. Ja, hvor mye tror du? Ja, jeg tror den koster 199. Den koster 369. Den var så fin, men det grønner ikke. Sånn her? Ja. Hvor mye tror du? 129 eller 130. 130. 130? Ja. Ok, da må du se vekk. Den må du se vekk. Hva har du lukta godt? Den koster 12 kroner. 12 kroner? 12 kroner. Først så trodde jeg du hadde et sekund, men så så jeg ikke at det... Fordi jeg trodde du var... Så de her... Åja, skal vi se. Nei, vent. Ja. Ok, jeg vil ha to... Nei, jeg har jo tatt to ting. Ja. Ja, da... Men jeg vil fortsatt ha det. Ja, men... Jeg vil ha en ting her, så jeg skal kjøpe en ting. Ok. Jeg vil... Skal vi se på den permen? Det er så fint å lage skolen. Skal du ha den, Sofie? I'm not taking deal. But this is so cute. Bare se på den her. Ok, jeg må ha den. Jeg må. Ja. Ok, dere, det ble ikke noe mer klipp, fordi... Ok, vi trodde at Sofie hadde mistet lommeboka si. Men heldigvis... Når vi kjørte hjem, så skulle jeg ta opp genseren min fra posen og si «Tusen takk for genseren, Sofie!» Gjett hva jeg ser oppi der! Lommeboka til Sofie! Altså, vi har spurt alle i butikkene og vi har gått rundt på Gulleskogen sånn 10 ganger. Og til og med vekk. Og så har den alltid vært oppi posen min. Altså, vi kunne brukt så mye tid på at Emma kunne kanskje fått mer, men nei. Det ble det ikke noe av, så... Men jeg tenker bare å avslutte vloggen her, fordi det blir ikke noe... Fordi nå er vi hjemme, liksom. Ja. Det er ikke noe mer å... Vise. Vise, men... Vi kan bare vise at jeg fikk den her genseren. Og en karamellkjærlighet. Ja. Sofie skulle egentlig kjøpe en dritsøt perm, men... En skoleperm, men den... Kunne vi ikke kjøpe fordi vi ikke fant lomme. Vi gikk rundt i Gullskogen sånn en time på samme sted. Og mamma... Ja. Og så var den oppe i posen min hele tiden. Okay. Vi skulle ha sjekket opp der. Ja, jeg vet. Men bare for å si det også, så kjøpte vi også en is. Men det har vi på en måte spurt opp. Emma, jeg spanderte på Sofie siden hun var litt lei meg. Fordi jeg mistet. Så jeg kjøpte en is til henne og en til meg selv. Ja, så det var en liten trøste. Trøstegave. Ja. Men ja, da sier vi ha det. Bye-bye. Bye-bye. Bye.